Asade, har bedre om stadig fra stadig skjete, skjete marina. Stadig skjete marina, den burde gå på det. Hallo, Bril! Nei, det er det. Er det en sånn, det kommer her, oi. Så finner jeg til at jeg tar det. Jeg har en rett efter når jeg kommer. Stavelet, men jobb. Har bedre plass her, men jobbet her skjede. Du vet, du er supporting, ikke jeg?